Velkommen tilbake, mitt navn Alatro. Hjertelig velkommen til å spritte en ny serie her på min kanal. I dag spiller jeg Sims 4. Men det spesielle med denne versjonen av The Sims 4 er at den er modifisert. Jeg har lagt ned 10-12 mods inn i The Sims 4 for å bare teste litt sånn gøy. Jeg har spilt Sims siden jeg var 4-5 år gammel. Ikke aktivt selvfølgelig, men sånn av og til her og der. Back in the good days, så i dag er vi på The Sims 4 faktisk. Tenkte jeg bare skal sette rett i gang, begynne å lage en liten familie for meg selv. Jeg har allerede bestemt navn, men jeg har aldri modda The Sims, jeg har aldri spilt The Sims 4 før. Så dette blir mildt sagt veldig spennende. Hva er det her for noe? Åh, det er stemmen hans. Han skal ha sånn sykt irriterende stemme. Sånn. Det andre ting jeg skal gjøre, spillinnstillinger, og hvor er lyd, hovedvolum. Trekker vi deg litt ned, for det var veldig, veldig, veldig høy lyd. Sånn. Ok, du! Hva er det du heter? Jeg tror han heter... jeg lå og tenkte på det i natt. Hva var det han heter igjen? Han heter Fredeline, og kjæresten han skal hette... Kristrik. Fant jeg ut i går kveld. Noe som jeg synes er veldig moro. Livlig ganglag, kan du ha det? Det synes jeg er kult. Og du kan være, ikke tenåring, men unge voksne er bra. Du skal ha litt ambisjoner. Om velg den ideelle ambisjonen din. La oss si rikdom da, for det er gøy. Og vidunderlig rik. Denne Simen har lyst til å bli rik og ha en strålende karriere. Denne Simen ønsker å eie et digert fancy hjem. Vidunderlig rik er kult. Og så... Simen fikk et bonustrekk for å ha valgt en ambisjon. Hold markøren over bonustrekket for å vite mer. Ok. Forretningsteft. Simen og forretningsteft tjener mer penger i karrieren. Fett, det er kult. Personlighetstrekk. Nå mener jeg at det skal et eller annet sted her ligge en veldig kul personlighet. Veldig kul personlighetstrekk. Som at han skal være geni. Det er kult. Og så skal han være... Så må han jo selvfølgelig være sosial, da. Det er 4 kategorier for personlighetstrekk. Han må være sosial. Han må ha en eller annen form for... Han kan ikke være ansvarsløs, kan ikke hate barn, han skal ikke være ondskapsfull, han skal være kompis. Det er fett. Det er veldig kult. Og så, siste personlighetstrekket, så skal han være... ikke bokorm, ikke nerd, ikke perfeksjonist. Kanskje han kan ha en eller annen... materialistisk. Disse simene kan beundre eiendeler og skryte av dem, og de blir triste når de ikke har kjøpt noe nytt på en stund. Snobb, hva gjør du? Disse simene kan kritisere ting av lav kvalitet og kjenner at de skal søpple TV. Nei, det gidder jeg ikke. Disse simene får kraftige humørelementer av å se på TV. Ja, det må jeg ha. Den er kul. Ferdig. Gi simen et navn. Hei, jeg heter Fredeline. Hva skal han hette et etternavn? Humorsvingersen. Sånn. Nei. Humørsvingsen. Sånn er det. Det er bra. Fredeline Humørsvingsen. Utseende. Du har valgt hvem simen din er. Skal du stemme utseende? Vi skal hjelpe deg med å velge en stil som matcher personligheten. Kroppsendring 1. Klikk på kroppen til simen for å modifisere utseende ved å dra ved musen. Ok. Du skal være skikkelig sånn bodybuilder. Og jeg liker egentlig sleeves hans. De er veldig kule. Altså armtatueringen hans. Sånn har jeg mulighet til å... Oi! Nei, jeg er ikke ferdig med å modifisere han. Han skal ha sånn skikkelig sånn skimpy bein, sånn skikkelig tynne bein, sånn. Så skal han ha gigantiske føtter. Trolig gøy. Han skal ha bittelitt... Nei, jeg kan ikke ha så lite hode, hallo. Hver grenser, kan ikke ha sånn idiothode, eller... Han må ha sånn anstendig hode, sånn som det her. Det er sånn anstendig hode. Var det kanskje litt langt? Jeg tror det var litt langt, ja. Wow. Ok, hva skjer da? Ok, greit. Ok, det får jeg ikke lov til. Muskuløs dude. Veldig muskuløs dude. Hva er det her for noe? Om han skal være feit, det skal han ikke være. Han skal heller være slim. Tenker jeg sånn normalt sett. Ja, jeg likte egentlig klærne hans. Ja, han ser jo skikkelig dum ut i ansiktet. Han har sånne nerdeklær, sånn som jeg virkelig digger. Kan jeg gjøre sånn, da får han mer sånn der V-form. For menn er det så teit. Det er så utrolig teit. Jeg likte nerdetilstand, så vi kan bytte buksa hans, for den var litt sånn lite ambisjøs. Den kan vi prøve. Den er bra. Vær fornøyd med den.
Jeg er sånn småfornøy med den. Oh, kan jeg røre på rumpa hans? Sånn! Fancy! Åh, oh, fascinerende, utrolig gøy! Ok. Prøv en annen bukse, han kan ha litt den, den. Der har vi faktisk duden. Helt ærlig. Formelt sett. Formelt, vi må finne noen formelle klær til han. Hele kroppen må formelt. Ingen resultater funnet. Ok. Er det formelt? Det er formelt. Nei, det er ikke formelt i det hele tatt. Herregud. Det er Darth Vader, walking down sunshine. Han skal være sånn nerdetype, så ja, lett. Kan jeg ikke endre det her etterpå? Kjøpe nye klær til dem og sånn? Eller er ikke det mulig? Jeg skal ikke ha treningssko. Jeg skal ha fritidssko. Har jeg fritidssko? Kan jeg ha fritidssko? Med håret han sa. Hvor endrer jeg det? Utrolig bra. Nei, nå mistet jeg buksa hans. Hvor er buksa hans? Jeg skal ikke ha Darth Vader-stil. Der har buksa. Og ikke noe nudet i her. Vi må ha den der kule t-skjorta hans. Hvor er den? Topper. Jeg er ikke noe flink på Sims, men jeg synes det er sykt moro for det. Hva om du får en sånn... Nei, vi må ha den der. Det er ganske kult. Fest. Er det kanskje sånn jeg gjør det, ja? Ja, jeg skjønner. For du velger kategori, og så velger du livsstil. Du kan ikke ha på deg... Unnskyld meg, men du kan ikke ha på deg den. Kan ikke ha på deg den. Hvordan fjerner jeg den? Armbånd, ringer, sokker. Sokker er greit nok. Kroppen er som den er. Stiler. Jeg skal ikke ha Darth Vader. Hvordan får jeg vekk huet hans? Der er den. Her, vet du. Wrestling! Oh yeah! Like a boss! Kan jeg se hvordan det ser ut sånn? Utrolig bra. Kan jeg fjerne hatten hans? Jeg vil ikke ha hatten hans. Uten brem. Kan jeg gjøre... Sånn ja, da. Det er bra. Så må jeg ha på seg disse brillene hans igjen, som var veldig kule. De er bra. Oh yeah, da ser vi når han er skikkelig, skikkelig kul nå. Det må jeg bare innrømme. Badetøy. Det er egentlig greit hvis vi får fjernet hatten hans. Sånn, og fest. Vi må finne et festutstyr til han. Ikke noe. Hallo? Jeg skal filtrere gjenstander på fest, men jeg skal ut av... Han kan jo egentlig se sånn ut når han ikke har lue. Det er egentlig veldig greit. Hva med natteutstyret han sa? Det er også veldig greit. Men hår, ansikt... Jeg modifiserer jo han ikke det helt tatt, men det gjør egentlig ingenting, føler jeg da. Ok, jeg tror vi har duden vår. Humørsvingsen. Det er veldig nice. Fredeline. Og så skal vi lage Kristrik. Eller, nei, ok, vi må bare flytte nå, ja. Ok, vi kan skaffe han en kjæreste etter hvert. Det er veldig kult. Velg et sted. Simon kan ikke bo på tomter som ikke er boligtomter. Kan han ha... Hvor mye penger har han? 20 000. Men jeg vet ikke om jeg gidder å lage en bolig til han. Fordi tanken din er å spille litt sånn langt fremover, ikke sant? Så hvis vi begynner i et sånn bittelite hus, som er type bare sånn som det her. Egentlig ganske fint hus. Og så lager et... Så flytter etter hvert, tenker jeg. Når han er blitt mer ressurssterk. Møblert. Ja, møblert. Det er greit. Det som er da, det er at jeg har mods som endrer litt på UI-en. Jeg har mods som gjør at barn kan dø. Fordi jeg synes det er så urealistisk at barn ikke kan dø, unnskyld meg. Hold inn høyre musknapp og veg musen for å rotere kamera. Så noob er faktisk jeg på Sims, helt ærlig. Se på TV av bare en kompis. Jeg burde ikke hatt Sims på norsk. Hei du, hvor er du skal? Hvor er du skal? Velg om veggkontrollen, det kan jeg gjøre. Sånn. Det er litt bedre. Og så kan jeg ha mulighet til å zoome litt ut. Du, nå skal du se på TV, men egentlig det første jeg trenger er å hoppe inn i... Hallo? Hvor er det vi... Karriere. Begynn i en karriere. Det går ikke! Ok. Hvor er den der husbyggeren? Ferdigheter, forhold, utstyrsliste... Oi, ok, så det tok så lang tid, ja. Han kan ikke ha så lite betalt. Vi trenger en skribent av en sort, eller en astronaut, eller noe som gjør han rik, da.
Næringsliv, synergi, effektivitet, planlegging, hvis lyden av disse bransjemål. Han liker jo, altså han jo geni, så han burde jo egentlig være en astronaut. Vi trenger praktikant. Hva trenger de næringslivet? Postromtekniker. Tech-guru, live chat support agent. Ja, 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 lett. Begynn med det. Begynn med det. Daglig oppgave, spill dataspill. Ikke begynt. Jaha, det hørtes jo utrolig deilig ut. Hvem det som høres ut som har den jobben? Jeg skal ikke begynne noen ny karriere. Men hvordan det jeg bygger? Er det sånn? Grunnleggende byggetekniker. Fett. Hvor datagreia? Jeg skal ha en datamaskin. Trenger en liten datamaskin. Byggemodus. Dette byggemenyen. Her finner du byggekomponentene som rom, vegger, tak, gjenstander etter rom, inneholder. Kan jeg få for eksempel elektronikk? Jeg skal ha elektronikk. Hvor det kan være? Ting som i veien! Ok, sentrert etter, som for eksempel elektronikk. Hvor elektronikk? Det elektronikk. Nei, det diverse. Komfort. Lys, barn, overflater, elektronikk. Her skal vi kjøpe en liten datamaskin til han, som ikke alt for dyr. Milton datamaskin, moro 5000, det veldig dyrt. Det veldig, veldig dyrt for en datamaskin. Jeg må bare begynne et sted da. Jeg må bare ha den for eksempel da. Så plasserer den sånn. Og så tilbake til deg, Fredeline. Hvor hva skjer? Kan du spille dataspill? Skal få deg til å spille for eksempel Sims Forever. Hva det du har lyst til da? Har du noen ambisjoner eller noe i dag? Som tjent penger? Tjent 5000? Ha 10000 simoloner i reserve. Hvordan speeder jeg opp hastigheten her? Jeg skal ikke ha følgekamera, jeg skal speede opp hastigheten her! Gud av meg. Whee! Handlingen sin planlegger og utføres legges i kø. Fredeline har ingen forhold til Sims. Ferdigheter, dataspilling. Han kommer seg, det bra. Jeg blir egentlig hatt en bokhylle eller noe sånt. Kjøpt noen bøker eller et eller annet sånn der. Tror jeg. Kunne vært smart. Hva det han spiller egentlig? Han spiller Sims. Gjør han ikke det? Så der ja, gamle Sims. Sims 2. Wow, back in the days. Å, toget i bakgrunnen. Kult. Jeg skal ha nivå 2 på spilling før han avslutter det. Go. Vi har spilt i 2 timer. Fredeline har kommet til nivå 2 i dataspillferdighet. Fantastisk! Og det bare på å sitte og spille i 3 timer. Hadde det bare vært sånn for meg også. Det hadde vært så deilig. Skjer det noe? Kan jeg ta posten for eksempel? Det ikke noe post. Vent da. Det sto et eller annet. Det har ikke blitt levert noe til Simon i det siste, ok. Her klærne hans. Dusj. Hvordan kan jeg sjekke sånn... Det jeg leter etter egentlig... Sånn... Hva han har behov. Det det jeg trenger. Blære, sosial. Du har behov for noe partygreier. Så hvis du først går på do. Bruk. Handlinger, Simon planlegger. Så hvis jeg ditcher... 3 på programmering. Klikk på datamaskinen for å velge å trene på programmering. Vet du hva? Jeg liker Sims 4 allerede. Jesus. Du får 10 av å trene på programmering. Kan jeg dismisse det nå? Fordi nå det på tide at du går på do. For det trenger du. Og så må du egentlig ha sosialt. Og så du sulten. Herregud, du så kravstor. Hvor lenge til jobb du? Vi på søndag. Vi skal på jobb om... Jeg klarer ikke å regne. 24 timer. Ikke... Jeg skal ikke ha, kan ikke ha noe sånn der... Men hvis du live chat support agent, så det jo veldig greit hvis du øver på taler og sånn, tror jeg. Så hvis jeg tar tak i deg, og tren på snakking. For det smart, fordi da blir han veldig bra, tror jeg. Daglig oppgave, spille dataspill, ferdig. Sånn, så må du trene på å snakke, så får vi ferdighetsnivå på det, så blir du en bedre sosial agent. De nye karismaferdighetene til Fredeline medvirker til at han kan fortelle bra vitser oftere og lære om andre simmer fortere. Flere varierte typer handlinger låses opp på høyere nivåer. Det men så greit. Jeg må ha deg opp på nivå 2 der også, tror jeg. Du snakker jo med deg selv. Hvorfor du ikke fornøyd med å snakke med deg selv? Hallo?
Arinok Pimev. Karisma. Go, go, go. We need nivå 2. Trenger nivå 2. Kommer det ikke noen å hilse på meg snart da? Jeg har jo bodd her i, jeg vet ikke, 6 timer. Her er det folk! Det er folk! Vi må komme oss ut! Go, go, go! Fredeline! Hvordan kommer vi oss ut? Gå hit! Dismiss den forbanna speilgreia di! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Vi må snakke med folk! Simen har ingen vilje basert på følelser, personstrekk og behov. De har en avgjørelse som overrasker. Gleder deg. Så kult. Men først er du nødt til å gå og snakke med folk. Simen kan ha en lang rekke forskjellige følelser som endrer livene deres på små og store måter. Vi skal gjøre det. Vi skal gjøre Simen din inspirert for å demonstrere hvordan en av disse følelsene virker. Deretter er følelsene til Simen ditt ansvar. Nei, men så greit. Hva er det du har behov for? Du har behov for sosialt. Det er det vi skal prate. Ikke gå! Ikke gå! Nei! Hallo! Hallo! Åh, han stoppa. Marie Hansen står midt i veien. Hvem er du? Og hvordan ser du ut? Ja, ikke så ille egentlig. Hils! Fredeline og Marie kjenner ikke henne. Så hva om de hilser på hverandre? Åh, de liker å spille! Fantastisk, hun liker dataspill. Bare bli sosial. Yes, excellent, excellent. Kom igjen. Nå er Simen inspirert. Hold markøren og følelsen for å få vite mer om den. Positive følelser gir Simen kraftige fordeler. Av opplæring, denne Simen føler en bra økning i inspirasjon. Herregud, det her er så uvant. Det er så levelig, liksom. Klikk for utvide. Bra spilløkt. Konsentrert følelse, det er bra. Hva om jeg spoler litt da, så blir det litt bedre kjent litt fortere. Han en gang begynner å bli ganske sulten, men jeg må bare få opp sosiale greiene hans litt. Står og prater midt i veien da. Ikke gjør dette hjemme, kids. Ikke gjør dette hjemme. Det er ikke bra i det hele tatt. Snakk om drømmer med noen. Snakk om drømmer. Del ideer. Velg å dele ideer under vennlig. Foreslå sinnssyk plan. Kom igjen, kom igjen. Go, go, go. Nei, men veldig hyggelig å prate med deg, Marie Hansen. Tusen hjertelig takk for at dere har sittet og sett på videoen. Lik gjerne videoen hvis dere likte det så. Abonner på kanalen hvis dere ikke har gjort det. Da kommenter gjerne under hvis du hadde noe på hjertet. Dette har vært Alacho med The Sims 4. Ha det bra. Alacho out.